Hei så folkens, mitt navn er Norvin, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal i dag, så det lørdag, og det vil si da at vi skal spille vårt skrekkspill som vi spiller hver lørdag, som heter Outlast, som er kåret til et av verdens skummeleste spill, så vidt jeg har forstått det og hørt fra andre. I denne episoden her så har jeg har gledet meg ekstremt masse til denne episoden her. Jeg hater skrekkspill, det noe jeg frykter mest. Av spøkelser og alle forferdelige ting, slanger og sånn. Det er skrekkspill og skrekkfilm, det er det verste jeg vet. Det er da min forbi som jeg vil helst unngå. Men uansett, jeg skal fortsette fra der hvor jeg slapp sist gang. Sist lørdag. Ok, så det som skjer da, det er at vi skulle tydeligvis, han der Jesus, nei, hva var han der, Fader Martin. Han sa at her er nøkkelen til friheten. Og så skulle vi egentlig gå til friheten, men så gikk han plutselig nedover igjen, så jeg er veldig skeptisk på hva som skjer inne her. Jeg ser dem har rigget opp et overvåkningskamera. Oi, shit. Aktuert seg heisen her nå akkurat. Ok, så vi kommer ikke videre ut herfra. Ok, åpne døra her. What is? Ok, så vi er langt under bakken, og her er det tydeligvis is, eller stein, eller hvit stein, kanskje det er kalk, jeg aner ikke. Her er det ingen vits i alle fall å bruke kamera, tror jeg ikke. Her tror jeg vi får let it go to flow, og så er det et eller annet slags symbol her som symboliserer noe. For noen episoder siden så så vi faktisk at i et webcam oppe her svart, folk dregt ut og inn i noe sånt, men de sier at vi skal follow the blood. De har altså alltid sagt det. Jeg ser det her nå, skal se om det er et eller annet jeg kan ta med her. Det er det ikke, her ser jeg, ok, det er, her har vært virkelig massakre her. Ok, jeg er spent på hva som skal skje her. Active, går ikke an til å klikke på den her. Her begynner å bli mørkt. Det gjør meg mer og mer redd. Så lenge mørket kommer, så blir jeg dritredd. Jeg ser i hvert fall at det lys her enden her. Men hva det her er, det er jeg mer spent på. Ok, det må skje et eller annet nå, siden det er lang vei her nå. Bare følg med inn her nå. Jeg nesten garanterer, skulle jeg si. Det kommer til å skje et eller annet, eller det kommer til å skje noe. I alle fall. For det her bare... Jeg kan føle i kroppen min nå at det her ikke er trygt. Det her er ikke trygt. Det her er så absolutt ikke trygt. Åh, herregud. Jeg bare kjenner det. Det er en sånn lab i alle fall. En lab, tror jeg det er. En research lab sikkert skal... Kanskje de her som tester... Nei, som holder på å utvikle zombiene som er oppe her. Kanskje det er det, da. De er fanget i huset for at de ikke skal slippe unna. Så her kommer det litt forklaringer, ja. Forklaringer i spillet. Delivery exit. Ok, så det blir noe delivery. Her ser jeg altså de save spillet. Så hvis jeg ser noe. Skjer noe her, tror jeg. Det må det. Det må skje noe her. Åh, herre Jesus. Jeg bare venter på et eller annet dukker opp her nå. Jeg kødde ikke. Det er bare et eller annet som dukker opp. Åh, vær snill. Vær snill. Slutt med det her. Ok, så her er plutselig militærbiler, og sånn. Alright, og her har vi... Oh, nesten Star Wars, jo. Og her har vi i alle fall muligheten til å gå inn. Morphonic engine. Aha. Her er liquid nitrogen. Liquid nitrogen. Det er faktisk ganske, ganske kaldt is. Eller det blir ikke is, det er jo liquid, da. Så det er jo... Ja, det er jævlig kaldt, altså tar det på det, så fryser fingrene der, liksom. Så, men nå skjønner jeg skum musikk. Hva ser nå? Hva skjer nå? Jesus fred Gud. Delivery exit. Delivery exit. Hvorfor må vi inn her, og hvorfor er det mørkt? Hvorfor må vi inn her, og hvorfor er det mørkt? Hvorfor må vi her, og hvorfor er det mørkt? I svarteste. Hva var det for noe? Hva var det for noe? Hva var det for noe?
Hva var det der for noe? I svarteste der du, ja. Ok, kompis. Hei. Hva i svarteste som skjer? What? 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 Hva som skjer? Jaha. Skal vi tilbake da, eller? Oi. Oh. Ok. Nei. It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Urkov discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. Helt enig. You have to stop him to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. Ok, så i alle fall jeg skulle finne, jeg hørte ikke så veldig mye hva han sa, jeg var litt, jeg følte ganske godt med teamen her, hørte jeg, i alle fall. Jeg skal finne Billy tydeligvis, i main lobbyen, som jeg har ingen anelse på hvor da er. Og så hørte jeg et eller annet om å skru av etter noe sånn, ja, noe sånn shit som det der. Så i alle fall, nå skal jeg bare stikke gjennom litt i en del rom her nå. Skal se hva som er i forskjellige rom. Her er kantine forresten. Jeg skal i alle fall finne han der Billy da. Kanskje jeg skal gå inn her. Ja, det er kanskje ikke noe vits. Dassen er kanskje ikke noe vits heller. Kanskje det er da sikkert døde folk. Ja, det er ikke noe veldig vits å sjekke sånn der egentlig. Det er veldig mye blod her i alle fall. Ok. Han vil tydeligvis ikke at jeg skal gå inn her. Wow, han følger etter meg, han, ja. Følger etter meg, han. Ok, han følger etter meg, han, kanskje. Alright. Jeg har ingen annen spørsmål jeg skal. Oi, det er ikke. Hello, grabben. Hello. Hei, grabben. Vi skal hjemme til. Hva skjer med musikken nå? Ok, vi skal gjennom her. Ok, den greien. Ja, men han kan jo fly, han er her. Han kan jo fly. Hva vits med her, da? Ok, ta den veien her. Slutt med musikken, vær snill. Slutt, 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 slutt. Du kan dra. Slutt, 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 slutt. Ah, Ok, gass meg, kom igjen, gjør et eller annet, kom igjen. Tusen takk. Jeg har ingen anelse på hvor jeg skal, vet du, det er så irriterende. Biblokk, ok, her er det full alarm. Jeg har ingen anelse på hvor jeg skal hen, jeg bare går rundt og er på harde artig. Her er blinde ved sikkert, det åpner seg ikke. Jo, den gjorde det, herlig. Oh, i svarteste, hva det er for noe? Hva er det her for noe?
Turn off the valve for a life support fluid resource et eller annet. Hva står det? The failsafe system is inactive and can't be turned off. Ok. Den er grei. Hva slags syke greier er det her for noe? Og... Der står den sonden, ja, som bare står her og bare tilskuer og ser på hva et eller annet morsomt som skjer. Ok, I'm fine with that. Very fine. Her spillet er jo helt klikk-kokos, det her. Dette er et sykt spill, ass. Dette er et virkelig sykt spill. Det lurer på hva folk tenker egentlig når de virkelig lager sånne spill. Det er helt syndsykt å lage sånne spill, ass. Det er helt forferdelig. Ok, kan vi aktivere noe her? Eller kan vi få noen dokumenter som jeg ikke har skulle lese? Det får vi sikkert, ja. Vi får alltid det. Kan vi trykke på et eller annet her nå? Bare gå rundt her og spam-klikke. Jeg har ingen anelse på hvor jeg skal han egentlig. Men jeg bare går rundt og fjolle. For da har jeg egentlig ingen anelse på hvor jeg skal. Men jeg tror i hvert fall kanskje at jeg skal... Skru den her på. Eller av. Eller på. Det står ikke gjør det. Men... Nei, gjør noe lel. Skyt noe det. Reglene var til for å brytes. Så det går fint. Nei, en tilbake han, refkis nå. En tilbake han nå. En tilbake han nå. Hvorfor må han forlate meg? Hvorfor kan han ikke bare... Nei, jeg aner ikke. Hvorfor må han gjøre det? Men en etter meg? Ok, den ikke på han nå. Ok. Skru på. Batteri, ok, yes. Har du ingen annen spørsmål jeg skal ha nå, kompis? Jeg bare springer nå, da. Jeg bare springer, jeg har ingen annen spørsmål jeg skal ha nå. Lukk igjen døra. Nå må jeg jævlig høyt opp. Nå må jeg dritt og langt opp. Jeg vil si vi får en skikkelig heftig stream i dag. Dagens stream. Dagens stream denne natta har vært lang, skal jeg si. Denne dagen har vært dritleng. Kjører jeg ingenting. Og så må vi hoppe, ja. Vi må hoppe her. Vi klarte akkurat. Herlig. Jesus, fred, Gud, Kristus. Sykt spill, sykt spill. Ikke tenk på noe. Sykt spill. Her er sykt, her er sykt. Det her er sykt. Ikke forlate meg, ikke forlate meg, ikke forlate meg, ikke forlate meg. Ok, bare gjør sånn her, du. Ok. Vær snill at den ikke forlater meg. Hvorfor er den på å jage meg, egentlig? Det er veldig godt spørsmål som er veldig godt og bra til. To rip the cables. Ok. Alright. Det her tror jeg kan bli ganske interessant. Det her tror jeg kan bli ganske interessant. Se hvordan det her kommer til å skje. For nå tror jeg vi begynner å nærme oss et eller annet. Nå tror jeg vi begynner å nærme oss et eller annet ganske så scary ting, ass. Jeg tror i alle fall det. Ok, må vi hoppe tilbake over da. Ja. Der tok... Hva i svarteste? Hva driver han på meg? Hva driver han på meg? Ok, vi har et objektiv vi må gjøre. Om det hjelper noe å lukke ned dørene her, for han gjør et spøkelse, så han kommer seg gjennom uansett. Så har vi hørt jævlig musikken da. Hvorfor har vi denne musikken her? Please turn off the music. Please, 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 please. I don't like this music at all. Ok. Skru av, skru av.
Der er han, ja. Halla, kompis. Osta! Støyke. Jeg tror vi nærmer slutten nå. For nå slenger han oss rundt. Nå slenger han ut som en sånn fotball. Jeg tror han her er sinna! Ja. Hva som skjer? Dette er helt sinnssykt. Hva som skjer for dere? Jeg tror kanskje han gitt seg noe med å være på å slenge oss rundt. Jeg tror han gitt seg. Get out. Nå kan ikke jeg gå riktig eller? Åja, ok. Ok, nå tror jeg det her nærmer seg slutten, ass. Nå tror jeg det her virkelig nærmer seg slutten, for nå tror ikke jeg han klarer meg, denne kompisen min. Nå tror jeg han er ganske ferdig. Nå tror jeg han er ganske ferdig. Har du i alle fall håpet på en happy ending, da? Oi, shit. Nå ser det ut som det skjer noe her. Nå blir det alt sammen seg ut. Jeg tror nå begynner det hvite lyset å komme, altså. Nå tror jeg det hvite lyset begynner å komme. Ok, we keep on moving. For i hvert fall håpe at vi klarer å komme oss ut, da. Siden at vi er i ganske dårlig tilstand. Vi er i veldig dårlig tilstand. Og det her kan bli kraft... Det her kan bli heftig. Kom igjen, kompis, du klarer det. Du klarer det. Du er sterk. Du er sterk, kompis. Kom igjen, du klarer det. Oi! Skjøyte meg? What? Wow! Nå er vi i hvert fall da. Nå er vi i hvert fall da. Og nå tror jeg det er mye krig her. Nå er vi i hvert fall da. Og hva de gjør med meg nå, det vet jeg. Men det her var heftig greier. Og det var tydeligvis endinga på Outlast. Det var tydeligvis slutten på Outlast. Det har vært superartig å spille det spillet her. Det var dritsnålt spill egentlig. Men det var kjempenålende, i alle fall for min del. Jeg synes det var kjempeartig. Neste lørdag kommer det en liten oppsummering av alle episoderne sammen i én, så du får i alle fall glede deg til det, hvor de artigste episoderne kommer til når jeg skvett og sånn, og ser egentlig helt fantastisk tett ut. Så jeg må si tusen hjertelig takk for dere har fulgt med på Outlast-serien. Jeg har stortrivd meg, og jeg håper virkelig du har stortrivd deg. Så det gjenstår det egentlig bare for meg å si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her, og serien her i Outlast. Kommenter gjerne hva du har lyst til å si at jeg skal spille. Beklager den der. Jeg har drukket litt med brus. Hva jeg skal spille neste lørdag, eller neste spill, neste sterk spill. Så dere får gjøre det, så får dere ha en tommel opp. Dere får legge en tommel opp for serien her, dere får legge en tommel opp for meg. Så får dere kommentere om hva dere syns, dere får kommentere, eller så. Så får dere abonner, og så får dere ha en fantastisk lørdag videre. Så snakkes vi i morgen med en splittig ny video, og tusen hjertelig takk igjen for at det skjedde på Outlast-serien her. Og så snakkes vi. Ha det bra.